Hei alle sammen, og jeg vil ønske deg hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, og i dag så skal vi ta og spille en liten del av Battlefield 1 campaign. For som en 17-åring så har jeg noe på barneskolen, jeg har gått på ungdomsskolen, og nå holder jeg på i videregående. Og jeg har alltid vært interessert i faget samfunnsfag når vi har lært om 1. og 2. verdenskrig. Jeg er ekstremt interessert i 1. verdenskrig, historien bak alt det der. Det var jo en krig som var fra 1914 til 1917, og Battlefield 1 har med landene som Tyskland, Storbritannia, USA, Italia og Arabia. Så det er ekstremt spennende. I dag så skal vi ta og dra opp i Alpene til Italia og kjempe litt ned der. Så vi tar rett og slett å bare kjøre på. Are you all right? We're ready for you to cut the cake. Wow, these are incredible. Yes, it was an incredible time. You looked very handsome in that uniform. That's not me, that's Matteo. Oh, of course. I'm sorry, Dad. Take as long as you need. No, no, it's okay, tesoro. It's time I told you what happened to him. It was during our last battle together, just a few days after our 21st birthday. My brother's battalion had been ordered to capture a fort deep into enemy territory. I wasn't going with him. I was part of a special unit with a different mission. Our task was to support Matteo's battalion. We were a proud unit. We changed the war for Italy. The Arditi. Avanti Savoia. Ok, det her er virkelig spennende også. Nå gleder jeg meg skikkelig mye til å spille. Til å bare få gjenoppleve det som har skjedd her nå for mange år siden. Ok, skal vi se. Vi er ganske født og rått rustet opp, for å se sånn. Vi har på oss et skikkelig kraftig armor her nå. Ok, vi skal ta og sikkert ta og overta den kirka som er der. Det er sikkert en del utfordringer på vi der da. Skal vi se, de har allerede begynt, for de har allerede kommet hit. Skal vi se, jeg bør jo ikke gå opp her da, det er jo sikkert død med eneste gang. Men jeg bør heller fokusere på å prøve å ta ut dem her nå, for det er veldig mange av dem. Skal vi se om jeg får ut alle sammen nå. Men hvor spennende da, herregud, det er jo utrolig artig. Skal vi se om dere, hva det armoret egentlig her duger til. Nå står de jo der på luske og tuske der også. Det skal de ikke forholde til. Oi, nå skyder de på meg. De har sikkert... Oi, dæven, det er flammekaster du, det er en kis med flammekaster. Steike. Ikke skyte på laget da, Fredrik. Herregud. Der vet du, han har allerede begynt å skyte på meg der også. Tok ikke han ut. Ok, da bare springer jeg inn. Jeg springer inn. Ok, for Italia. Spring inn, kjører jeg på. Tåler du en støtt da, herregud. Oi, dæven, der så han, vet du. Der sto han. Luringen der. Skal vi se, kan vi gå rundt treet, og så møter vi på ham her, vet du. Ja. Snakkes da. Har ikke sjans. Jeg er jo så bra rustet opp at de har ikke engang sjans å ta meg. Nei, har ikke sjans engang. Klart det. Jeg er ikke så veldig stor fan av det våpenet her da. Jeg er ikke den mest stor fan av det våpenet som de bruker. Den her, den synes jeg er kjempevåpen. Litt bedre enn den andre singleskyteren, skulle du si. Eller hva den heter. Veldig glad i våpenet her da. Det er så utrolig mye. Oi, nå begynner jeg å bli skikkelig lav på hoppet, ass. Nå begynner jeg å få litt lite hoppet. Vi har rundt 30 hopp igjen, det er ikke bra. Går ned i skyttegravet her da, i hvert fall da. Vi tar reloader og åpner her. Dere er beiste av en annen verden. Så vi kan ta ut andre her med. Men kanskje hvis vi følger skyttegravet da, så kommer vi igjen da.
Det blir jeg som er på en måte liksom tanken da. Jeg, på en måte jeg som blir muren, så jeg flytter fremover og skyter andre mens de går bak meg på en måte. Hvis det gav mening. Der da. Kom igjen da. Nå rykker vi inn, folkens. Nå rykker vi inn. Der da. Nå snakker vi her. Skal vi se, han kommer for å dekspe der. Står jeg her? Ikke så veldig lurt å bruke den her altså, tror jeg ikke. Tror det er ganske feil våpen egentlig til å bruke akkurat nå. Oi, så er det bak meg her da. Åh, hallo, her skjønner jeg, vet du. Det var ikke en sjans som å være her, så det er ikke noe vits i gang at jeg prøver. Skjønner jeg fra alle kantene her også. Det var en artillerygun som var skjellet oss og Mateos unit. Jeg solgte artillery gun. Ok, så for dem av dere som ikke vet hva artillery gun, så er det den der. Skal vi se om vi ser den helt oppi her da. Der har vi tøyden, den der lille bunkeren her, skulle du si. Den lille kupperen her, skyttet bomba. De er kraftast, de fy søren de er kraftige også. Det er ikke en måte på hvor kraftig de er heller. Så den skal vi i hvert fall ta ut. Begynte jeg å legge litt her også, skjønner ikke hvorfor det. Jeg håper jeg sikkert går vekk veldig snart. Å, fy til katta. Å, dæven, her skjønner jeg faktisk biler med folk også. Ok, så jeg får en liten utfordring da. Jeg gjør jo det. Skal vi se om vi kan gå bak her da. Og ta dem bakfra på en måte. Sånn, det er enda en bil og... Nei, får du gi deg, kompis. Får du gi deg. Det er ikke en måte på denne bilen. De må jo bare gjøre deg, ass. De kan ikke få lov til å være her. De skal ikke få lov til det. Skal vi se. Kast ut den her og snakke på bilen. Kom igjen da. Nei, tuller du. Sånn, der. Eksplorer. Ja da, nå snakker vi. Der, vet du. Veldig bra. Skal vi bare snike oss bak her og sånn. Så tar vi med oss den her, så kaster vi den her. Skal vi se om vi får eksplorer pila med den der. Ja da. Ja, det er fint da. Det er fint. Vi begynner å bevege oss litt igjen oppover her nå. Skal vi se. Jeg gleder meg skikkelig masse. Jeg kommer oppover, altså. Det gjør det. Matteo Nitalia Italian offense was in danger. As long as the artillery gun remained. Selvfølgelig. Den er jo utrolig kraftig, dere våpen her også. Artillery gun, den er ekstremt voldsom også. Det er brutale greier, ass. Det er skikkelig brutale greier på hvor sterkt våpen her er. Skal vi se at du får ikke lov til det der nå, nei. Glem det, kompis. Glem det. Vi går bakgrunnen, vet du. Vi går opp her. Får ikke lov til å stikke av deg. Sjekk at dere skal være her. Du får ikke lov til å stikke av. Det var lagkamera, vet du. Og han der døde ikke, nei. Der, vet du. 1, 2, 3. For at de... Ok, er det litt mer ambisjon til meg her? Forhåpentligvis så gjør jeg det. Oi, skal vi se. Her skjønner jeg enda en kiss med flammegaster. Det var mange av dem også, men seriøst, med en gang han klarer å skyte ned her nå. Sånn, takk, spør jeg. Det er jo bare så utrolig dumt. Det er jo på en måte sånn selvmordsbombe, på en måte jo. Må vi prøve å stikke av her da, når jeg skal ta dager ut. Oi, oi, steke, der skyld fra meg. Ok, da må vi spring, da må vi spring. Å, der er du igjen, vet du. Der er du igjen, enda en person. Kanskje vi skal da flytt. Kanskje vi skal da og bevege oss med skyttegraver, i stedet for at vi går sånn pulte til pulte, skal du si. Skjønner jeg på linje etter meg, og det er morsomt. Åh, steke. Jeg skal ikke være i nærheten av den fyren når han eksplorer oss. Det skjer ikke. New objective, destroy Atelion. Oi, dæven, du bare stikker av, du. Stikk deg bare unna fra meg. Du må ikke bare stikke fra meg, nei. Krødelegger jo all moro her, kompis. Skal vi se, dere klarer ikke å lure meg. Jeg ser dere ikke. Jeg klarer ikke å lure meg, folkens. Det går ikke, jeg klager. Skal vi se, jeg kaster litt dynamitt her nå, for å se om jeg ødelagt dere våpen her også.
Skal vi se, kaste igjen der, skal vi igjen foran her nå. For å plukke opp ammunisjonen til den her. Der vet du, oi. Skal vi se, der kom du også. Skal vi være med på mora kanskje. Der vet du, sånn, nå snakker vi. Ok, da går vi opp, og så skal vi se på eksplosjonen. Å fy flate, nei der er jo en T, å herregud. Nei, en T også. Hva er med dere da? Skal du ikke liksom være og ta meg da? Så jeg skal dere stoppe meg fra det her. Men ok, da ser vi. Å, dæven, å fy steik, Jan. Se der da. Se der da. Der snakker vi eksplosjon. Der snakker vi eksplosjon. Det er ikke noe av de sweetest sides. Det tweetet jeg på. Disable anti-aircraft gun. Og i alle dager da. Skal vi se, der, ja, her har vi flyene, vet du. De tar ned flyene våre, så de gjør flyene våre da. Det er sikkert. Ok, men her kommer det spennende. Jeg gleder meg. Skal vi se, vi skal ikke vende her, vi skal opp her. Oi, der var en fiende. Oi, tok den ut med... Nei, han tok ut den på laget vårt, jo. Det var ikke bra. Stikk dem av frem, eller hva greia? De redder. Åh, jeg digger våpen her. Et utrolig bra våpen, ass. Oi da, skal vi se om mister vi en del liv her også, det er ikke så veldig bra. Kjennes vi opp her da, så får vi bare ta dem ut. Skal vi se, ta dem ut der i hvert fall. Er det noen som har litt mer ammunisjon til meg, altså det? Har du litt mer ammunisjon? Der har du det, kjempebra. Kjenne noen hytte opp igjen nå, kjenne som en... Kjenne på linje etter meg, vet du. Ok, kjempebra, og tok ut dem. Herlig. Så enkelte bare stikk av. Hvorfor gjør han det? Jeg vil ikke at dere skal stikke da, det ødeløker av mora for meg. Ok, se der da, heftig. I take down the last man, but I hear a noise that I will never forget. Åh, steke, nå kommer dem med flyene, ja. Åh, fytti katta. Matteo sin unit, ja. Ok. Den er greit. Får vi ta dem ut her flyene her, da. For de tar ut den uniten som Matteo er med. Det skal vi den få lov til. Kom igjen nå, kom igjen nå. Please, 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 kom igjen! Der ja, få ta ut den her også. Herlig. Oi, det kommer enda mer også. Enda flere fly. De skyter på meg, vet du, det er det verste. Skyt dem på meg, så skyter jeg på dem også. Det er sikkert visst. Åpne dem illen for meg, så åpner jeg illen for dem. Ah, herlig. Enda flere fly, ja. Nei, tyskere, det er det, ja. Det var tyskere, tror jeg det er sånn tyske flagg. Skal se, bare kom mot meg. Kom mot Nordavind, vet du. Ta deg med storm. Oi, i alle dager, da begynner vi å få litt liv her. Det er ikke så veldig bra. Å, fytti katta. Åh, der vet du. Døde vi jo der? Seriøst? Døde vi der? Nei, tuller du? Så lenge de flyene der ikke kommer seg lengre enn over meg, så er jeg nok ganske good to go, tenker jeg. Skal vi se, ikke si det. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Kom igjen. Åh, jeg mistet så mye liv. Jeg mistet så mye liv over her. Ja da. Der nå snakker vi. Kom igjen, ta den flyet der nå. Kom igjen, ta den flyet der. Kjempebra. Det er flyet der også. Før det kommer mot meg. Nei, kom igjen, det er snærme. Ja da. Herlig. Endelig klarte det. Uff, vi klarte det. Akkurat også. Synes det der også. Jeg er jo som en
krigsvær, skal du si. Ingen er klar til å skade armoren her, vet du. Helt sykt skjea at det er et skutt som truffer meg i hodet eller pakka. Nei, vet du, jeg bare stikker av. Det er en sjans, folkens. Det er en sjans. Oh, shit, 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 shit. Det er mulig å si av, venn. Nei, ikke si at Matteo sin gruppe var der, da. Ikke si det, da. Og det kommer mot deg. Å, fy flate, tenkte jeg følelsen, da. Å, fytte katta. Dæven. Tenk hvor det der kommer til å blitt hvis det der har skjedd. Så utrolig redd, da. Klarer jeg meg, da? Ja, da. Jeg vet ikke, si herregud, det var på sin rustning, da. Ingen de klarer å skade meg når jeg er på rustning. When I got up, I thought I had died and gone to hell. They blew up the mountain. They buried us. They buried themselves. Oh God, Matteo. I had to find him. So I went down into that hell. Åh, å gå ned der akkurat nå. Det var som en only choice, å gå ned der, det er jo å be om å ta selvmord. Det er helt crazy. Å, fytte katta. Ok, det er greit. Search for Matteo, det skal jeg ta og gjøre. Skal vi se her nå, ok. Oi, shit, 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 der var jeg finne. Ok, vi må kaste sånn lure ting, eller sånn lure heter det. Men skje dere, skje regnene. Skje vannet, skje våpnet. Fytti katta, det går bra. Skal vi se, vil du bare komme litt nærmere, kompis? Vil du bare komme hit, så får jeg ta deg ut. Så slipp å hjelpe å... distraere andre fiender. Ta jeg bare der rett ut. Oi, der kom han. Da er det selvfølgelig han over. Ok. Men det gikk egentlig ganske fint, da. Skal vi se hva er våpenet jeg digget, selvfølgelig. Det var det. Ja, ta med det i stedet for det. Ok, nei, men siden, sikkert, jeg orket å hjelpe å gjøre det der. Det er en Alpini outpost, faktisk. Ok. Se her, da. Her har det kommet skikkelig skred, da. Skikkelig sinnskred. Ok, skal du defende dere der, ja. Det har blitt mer utfordrende, ja. Det blir sikkert utrolig artig. Så vi har den plassen her, altså. Å, fytte katta for et våpen. Skulle jeg bli kvitt, dere? Så utrolig bra at ingen har lært dem å skyte oss. Det er jeg utrolig glad for. Fredrik, du er så dårlig. Du er så forferdelig dårlig. Hvordan går det med deg da? Egentlig har du det bra, Fredrik. Det er ikke normalt at jeg dør under campen, ass. Det er ikke det. Enda nå. Se her. Ok, kom igjen. Gi meg det. Kom til meg. Kom til Fredrik. Bare kobbe skunden din, da, mi. Det går bra. Klarer du å ta med deg, eller? Du som er oppe der. Ok, sikkert ingen er oppe der nå. Da må jeg bruke den selv. Jo, det er en borte her. Klarer du å ta et pille her? Gjør det. Kom her da, kompis. Kom her da. Kom hit da.
Oi, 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 oi. Kan det fly over her også? Å, fytte i katta. Nydelig, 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 nydelig. Kjempebra. Hvor mange er det? 1, 2, 3 stykker igjen. Pluss meg, vi 4 stykker igjen. Oh, damn. Det er ikke bra. Search for Matteo. Ok, det skal vi ta og gjøre. Det skal vi ta absolutt å gjøre. Vi skal ta og finne noe. Skal vi? Jeg nekter å miste den. Men kjenner jeg sånn her spill rett? Oi, steike, jeg var ute for mapper her. Men skjønner jeg sånn her spill rett, så er det nok bort dit vi skal for å se til Matteo. Vi skal bare liksom innom her, på en måte, hvis du ikke skjønner det. Ok, så hva slags er det, hva som skjuler seg ned her da? Her lå det veldig mange døde personer. Matteos unit found, ok. Her er da gruppa til Matteo. Hvem er det da? Er det Matteo? Alle sammen er døde, lignet med å skrike, han har sikkert utrolig vondt. MG-storm. Å, herregud, hvor tragisk. Hvor utrolig trist. Ok, men jeg må bare springe videre. Jeg tror jeg beklager ut da. Jeg må bare springe videre. Jeg skal finne Matteo. Oi, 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 fy flate, det er enda igjen. Ok, det er ikke det samme. Oi, nå er jeg ladet opp igjen. Nei, nei, jeg er så åpen. Jeg går jo inn som en tulling. En skikkelig trøndertulling springer jeg inn der som en idiot og bare blululululul. Men geværet mitt, det fungerer ikke sånn. Det gjør ikke det. Det fungerer ikke sånn. Ok, tenk litt mer strategisk nå, Fredrik, for det her er utrolig dumt da. Der vet du, ok, sånn. Der vet du, der var han ut. Der var han til spill. Veldig bra. Nå prøver jeg å komme opp. Jeg må bare YOLO det. Jeg må springe opp. YOLO. YOLO, MOLO, SPROLO, HOLO. Jeg går her, da. Så går jeg inn her, så stopper jeg denne personen som er her. Noter sånn at det blir skyttegrav her. Det var impossible. Oi, oi, shit, det var nesten det. Det var utrolig nærme. Ok, åpne kista, jeg skal se hva som er her. Her har vi... det samme åpne. Ok, vi kjører på, vi gjør det. Hallo, er det her er party? Er det her er party? Du stiller deg der du, ja. Det er jo ikke lurt, da. Uff, herregud. Ok, jeg må kanskje ha litt mer liv før jeg går opp her. Det er greien til 100 i alle fall, da. Veldig mange våpen også her, som jeg ikke gikk til å ta med, så jeg synes jeg har bra nok våpen, jeg. Oi. Å, fy flate. Å, fy flate. Å, fy feite. Åh, fytt i katta. Åh, fytt i katta. Spring tilbake, spring tilbake, spring tilbake. Clear the Austrian horn. Ok, det skal jeg godt, det skal jeg ta og gjøre. Men, ikke alene også. Ok, kanskje jeg må ta og åpne våpenkassen likevel. For å se om vi har noe bedre. Optical, hva er det for noe? Ok, et veldig kraftig våpen da, noen ord. Åh, nei, nei. Der, ok. To skudd så har du til. Så er han død. Den er jeg. Der har vi en, vet du. Hvordan er det her store, mektige personen da? Han som er så utrolig gearet opp. Jeg tør egentlig ikke å fighte mot det her altså. Det er utrolig risikabelt. Det er 5 HP igjen. Å, fy katta, det er folk der også, folk der også. Det er folk overalt. Jeg har ikke noe å si hvor det er. Det er folk overalt. Å, jeg er redd, jeg er redd. Kom igjen, regenerer liv. Kom igjen, mer liv, mer liv. Så kommer du! Selvfølgelig gjør det. Selvfølgelig kommer du. Å, det snarmer, det snarmer, det snarmer, det snarmer. Åh, fikk du da. Åh, nei, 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 nei.
Det er så nærme. Det er så nærme. Det er så utrolig nærme. Det er så nærme før jeg dør. Skal vi se, der har vi deg igjen da. Du er stor fan av meg altså. Du tror jeg er den mest villeste fanen jeg har hatt. Nå er vi død. Nå klikker jeg mye som jeg. Stoppa, der var han. Yes, han er ned, han er ned. Han er ned. Herlig. Herlig, han er ned. Han er ned. Åh, nå kan jeg snakke ut det. Det her vet du. Sånn. Åh, hvor nærme. Så utrolig nærme. Ok, nytt våpen. Vi må ha nytt våpen. MG Storm. Det var vel det samme våpenet, var ikke jeg? Det var sikkert. Åh, fytti katta. Storm er ventet på møtet for det. For nå sniker folk, altså. Åh, ok. Jeg tror jeg nok var nesten den samme igjen. Skal vi se om vi kan komme oss opp her. Der har vi en TV-tø. Hva skal vi ha fra den her, egentlig? Skulle sikkert ikke ha noe av den, det var bare å sitte i våpenet. Åh, hvor er Matteo da? Find Matteo, ok. Yes, vi skal selvfølgelig klare å finne igjen, kompis. Det skal vi ta og gjøre. Men finner vi den her, da? Gjør jo det. Jeg tror fortsatt om det følelsen. Åh. Hver dag. Skal vi se, da? Nei, nei, nei. Her er det en skyttegrav, så syng etter, da. Hvor hårreisende og hvor spennende, egentlig. Utrolig spennende. Kjenner jeg historien rett, så finner jeg Matteo. Veldig snart nå. Giving in to the hope that Matteo had escaped. Helt nå snur seg bak deg og finner igjen. Selvfølgelig. Jeg tror ikke han vant den kampen her, kompis. Jeg tror ikke han gjorde det, kompis. Beklager. For under den krigen her, så var det gjennomsnittet å leve. Hvor mange dager du kunne leve gjennomsnitt i den krigen her, var rundt 20 dager. Det var utrolig få dager du levde under krigen her, altså. Du var død liksom på nesten 2 uker. Under 2 uker så var du nesten død. Utrolig trist, altså. Det er utrolig litt. Det er en utrolig fin historie, men det er litt, altså. Han delte seg ned i 2 grupper, og så finner kameraten død. Etter når han klarer å ta alle andre han. Det er trist. Det er veldig trist. Det er det. Buon compleanno, Matteo. Og det var vel egentlig hele det kapittelet her. Vi kom nå til Lost Generation. Det er jo egentlig ganske kult, da. Men i alle fall, der var det kapitlet over. Jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på episoden her av Battlefield 1 Campaign. Hvis du ikke videoen, så har det vært veldig kult om du kunne legge igjen en tommel opp. Tegne og gjør det. Tegne og kommentere om du ønsker mer av det der. Så får du ha en riktig fin dag videre. Så snakkes vi over i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.